Globus Roulette, en podkast om geografi og reise, av og med journalist Torkil Gundersen og globetrotter Gunnar Garfors. Du finner bilder og video fra stedene som omtales på Globus Roulette sin Facebook-side og Instagram-profil. Der finner du også informasjon om planlagte liveshow og hvordan du skaffer deg billetter. Har du spørsmål, kommentarer eller ting du ville ha tatt opp, nå oss redaksjonen på e-post globusroulette@gmail.com. Om du liker det du hører, setter vi stor pris på en hyggelig rating der du lytter på podcast. Velkommen til Globus Roulette, en podcast om geografi og reise med Gundersen og Garfors. Da skal vi rulle i gang aller første episode av vår nye podcast, Gunnar. Den heter så mye som Globus Roulette, selvsagt. Selvfølgelig. Og det betyr at vi kan reise mange plasser. Vi kan snakke om veldig mye forskjellig. For en roulette vet du aldri hvor ruller. Og her har vi da en Globus Roulette, så vi vet aldri hvor vi skal heller. Men Gunnar, du heter Gunnar Garfors og må fortelle litt om deg selv aller først. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Naustdal i Sunnfjord i Sogn og Fjordane, som snart blir Vestland fylke. Ja, ikke sant? Men godt bosatt i hovedstaden. Godt bosatt på Bislett i Oslo nå. Og det her har jeg vært i nesten 20 år nå. Så nå men jeg har ikke gått over til Oslo-dialekt helt enda. Du har vært god til å holde på dialekten din, det må jeg si. Ja, synes jeg ikke det. Men Torkil, vi må vite mer om deg. Torkil Gundersen til og med. Vi har altså to G-er her. Globus Roulette med Gundersen og Garfors. Det er match made in heaven, dette, Gunnar. Rett og slett. Men du er jo Oslo-gutt, ikke du? Det blir jo en bitteliten definisjon, fordi at jeg kommer fra Indre Østfold, et sted som heter Herland, mellom Mysen og Ørje. Bodde der de første 20 årene av mitt liv. Så ble jeg student i Oslo. Og nå har jeg rukket å bli 51, Gunnar. Det er gammelt. Det er gammelt, og da har du mye reiserfaring. Og det er jo mye reise vi skal snakke om. Vi har til og med reist ganske mye i lag. Det har vi gjort. Og vi ble kjent for en sånn 5-6 år siden. Og jeg var, og er for så vidt, journalist og skulle intervjue denne reiseglade fyren som hadde gitt ut en bok. Jeg hadde lest at det er en kar fra Norge som har vært i alle verdens land og gitt ut en bok. Det kunne jeg knapt tro, men da tenkte jeg, han må jeg ta kontakt med. Og han må være fra Naustdal, tenkte du sikkert da? Nei, jeg tenkte slett ikke på det. Men jeg fant deg i NRK, hvor du jobber med radiodistribusjon. Der hadde vi vårt første intervju. Jeg jobbet da for Vi Menn, hvor jeg var reise- og vanlig journalist for så vidt. Og så fant vi tonen og begynte å reise og lage saker sammen. Det gjorde vi, og det har blitt ganske mange turer på oss. Du har jo litt tid å reise mellom slaga som journalist og som sjef for en fantastisk musikkfestival. Jo, takk. Over Oslo. Ja, takk for det. Det er liksom da det jeg lever av. Det er det som er min hovedjobb, å lage musikkfestival på Grefsenkollen i Oslo i juni hvert år. Så det er jo kjempegøy. Jeg elsker musikk, og det å lage festival er veldig gøy. Ja, du bør kanskje lage en reisefestival, kanskje? De finnes en del allerede, tror jeg. Ja, det er litt mye konkurranse. Men vi skal i alle fall da gjennom denne podcast-serien her, Globus Roulette, så skal vi ta deg svaret på med på massevis av turer. Vi skal komme en del praktiske reisetips til de ulike plassene vi har tenkt å ta med til. Og så tar vi også en del spørsmål fra dere som er på, dersom det skulle komme noen av dem. Og vi gir dere alltid en vekes varsel i forhold til hvor vi skal reise neste gang. For ja, på slutten av programmet, da ruller vi roulette, selvfølgelig. Da ruller vi globusrulletten, og da skal skjebnen få bestemme, eller kula skal få bestemme hva vi snakker om i neste episode. Det er globusrelatert, eller geografirelatert. Det kan vi love. Geografi og reise kaller vi dette her, så det blir vel vår ambisjon, Gunnar, er å snakke litt om geografiske fenomen. Vi er jo glad i lister. Størst, lavest, minst, bredest. Vi er glad i hovedstedsnavn. Vi er glad i fakta, men opplevelsen er jo likevel det som står mest i sentrum. Absolutt. Og det å reise, det har gitt meg ufattelig mye, og da går det gjerne på å treffe
mennesker som bor der, lokale mennesker. Det går på å ete god mat, eller lokal mat, og prøve å unngå å bli matforgiftet. Det har skjedd noen ganger. Og så går det rett og slett på å prøve å bli kjent med kulturer, andre religioner, folk sine bakgrunner, som gjerne er veldig annerledes de vi har herifra i den vestlige bobla som vi noen gang bor i som nordmenn. Det stemmer, og du har jo etter hvert vært overalt, Gunnar, men kan du fortelle våre lytter her, når var det du egentlig bestemte deg for at jeg tror jeg går for hele kloden, ja? Nei, det tror jeg var i 2008-2009 var vel det. Da hadde jeg vært i rundt 80 land, og jeg hadde begynt å bli veldig glad i stanlanda. De 7 landa som slutta på stan, hadde besøkt flere av dem med bror min Øystein, og hadde da blitt ferdig med stanlanda og måtte ha et nytt mål på mange måter. Så litt sport hadde gått i det, men for meg hadde aldri vært et poeng å lande på en flyplass og krysse av et land. Det er om å gjøre å besøke det og lære om det og bli kjent med landet. Så det har blitt en veke i snitt i hvert eneste land i hele verden. Jeg har overnatta i alle land, til og med i Vatikanstaten, der de ikke har hotell. De har ikke hotell. Hvordan overnatter man da? Eneste land i verden uten hotell. Ja. Da må man bli gode venner, enten med paven, for det er et gjesthus her. Det klarte ikke jeg. Selv om du er fra Nausta, altså, ja, det blir litt drøyst. Det gikk ikke, altså. Ja, det var drøyt. Så da måtte jeg ta plan B, og da la jeg meg rett og slett ned på bakken, på granitten. Uteligger, rett og slett. Uteligger, og ble godt kjent med de sveitsiske vaktene der, da. Ja. Sveitsergarden. Men du har altså da vært i alle verdens land, ikke bare én, men til og med 2 ganger etter hvert. Når var det du runda der? Ja, det var i 2018, vinteren 2018. Det hadde litt samband med en bok jeg da skrev. Boka heter Ingen stad, og handler om de 20 minst besøkte landene i verden. Jeg måtte selvsagt tilbake til deg for å drive research, treffe nye mennesker, for å skrive om de her landene. Og da skjønte jeg etter hvert at det er ikke noe land i verden som fortjener å bli besøkt bare en gang. Og så gikk det jo da litt sport i det her etter hvert også. Og så tenkte jeg måtte jo ha et sammenligningsgrunnlag når jeg først skal skrive om de 20 landene her, så må jeg i alle fall vite like mye om alle de andre landene i verden. Så da ble det 2 besøk til hvert eneste land, 198 land på kloden. Jeg tror at vi trygt kan si at i denne podcasten så treffer du verdens mest bereiste mann gjennom tidene, for dette gikk jo ikke i forrige generasjon, Gunnar. Det er først nå dette er mulig, å komme til alle verdens land både 1 og 2 ganger. Ja, det kan du si. Samtidig så var det mange færre land for en generasjon og 2 generasjoner av siden. Da var vi rundt 100 land, sånn på tidlig 60-tallet. Så det har blitt mange flere land, så har det blitt lettere å reise, billigere å reise. Det har blitt enklere å få visum i en del land, så det er litt både og. Men ja, det er jo litt å ha en utfordring, holdt det på seg. Noe å strekke seg etter, og det har det jo i aller høyeste grad blitt for min del. Men vi skal jo ikke kjimse av dine reiseopplevinger heller, Torkel. Du har reist mye, blitt hele Europa, så å si hele Europa på deg, og ja, stor del av resten av verden. Jeg har i hvert fall vært innom de fleste hjørner, langt igjen til deg, Gunnar, men jeg driver og samler og skal ha alle 47 i Europa i boks i løpet av 2020, er målet. Det ligger vel nå på 40, tror jeg, så det nærmer seg. Akkurat få igjen, altså. Det blir vel fest i Andorra, tipper jeg, som blir siste land du blir med der, eller jeg, på den festen? Jeg kommer. Da kommer det. Ja. Da blir det fest i Andorra la Vella. Ja, Andorra la Vella, selveste hovedstaden. Men du teller rett og slett land selv. Så hvor mange har du da kommet til? 40 i Europa, og hvor mange til sammen? Ja, i tillegg til det så har jeg cirka 30-35 der ute. Siste fintelling får vi ta til neste program. Men jeg har vært i Asia og i Sør-Amerika og Nord-Amerika og reiste verden rundt med en kompis som backpacker før studiene startet for alvor, og fikk da mersmak. Og som journalist så er du heldig å få reise masse rundt og intervjue folk i masse rare land, så jobben har jo tatt meg til en del forskjellige verdenshjørner. Og det skal vi prøve å dra veksler på. I hvert fall 2 reiseglade karer som sitter her, og i dag skal vi til Nord-Amerika.
Ja, vi skal det, for vi har jo da måttet kjøre en liten prematur globusrullett for å finne et tema til første, første program. Vi har juksa litt, rett og slett. Vi har juksa litt. Den rulletten er kjørt, og den falt da ned passelig nok på et sted vi har vært begge to. Ja, helt tilfeldig. Og sammen. Ja. Og turen, den går til Jamaica. Faktaboksen. Gunnar, noen kalde fakta om Jamaica aller først for å sette det litt på kartet. Beliggenhet? Ja, det ligger i Karibia, rett sør for Kuba. Det er en øystat der. Og Jamaica er 10.991 kvadratkilometer stor. Og bare for å sette det litt i perspektiv, så er det litt større enn Rogaland, fylket. Og det er litt mindre enn Buskerud. Eller hvis vi da skal sette det enda mer i perspektiv, og vi går ned på kommunenivå, så er det litt større enn Kautokeino. Eller akkurat like stort som Kautokeino. Kvitsøy i Rogaland og Folldal i Hedmark til sammen. Da har vi akkurat 10.991 kvadratkilometer. Det er jo supert, men jeg tror kanskje at det er litt varmere enn i Kautokeino. Det er litt mindre regnstyr. Ja, og litt færre mygg, antageligvis. I alle fall litt mindre mygg. Det var, jeg ble ikke bete når vi var der. Det ble jo bitt av mygg. Jeg ble bitt av ytterligere reiselyst, men ja. ikke mygg. Befolkning, 2,9 millioner. Det er til sammenligning da, litt mer enn halvparten av Norge. Så det gjør at Jamaica er nummer 138 i verden av de 198 landene som vi opererer med da, som finnes på vår klode. Og det må kanskje sies litt om, Gunnar, det er ikke alle som er helt enige om hvor mange land det finnes i verden. Nei, her har en ulike liste. Jeg spør en FIFA, så er en vel på ca. 200, eller 214 eller 217. Det er litt færre om en spør IOC, eller den olympiske komité. Så her, men spør vi FN, så er det 193 land. Spør vi da, og ser vi da på hva som er FN sine observatører, så har vi ytterligere to, Vatikanet og Palestina. Og så ser vi da på ytterligere tre land, som da er anerkjent av minst 10-20 FN-land, så er vi på 198. Og de tre siste landene er Kosovo, Taiwan og Vest-Sahara. Så det er på en måte en grei måte å regne på. Vi lander der. Vi lander rett og slett der. Og da har vi tatt vekk en del land som er anerkjent av ingen FN-land, eller kanskje ett FN-land. For eksempel Nord-Kypros, eller Abkhazia, eller Transnistria, og så videre. Det er en del røverstater, eller stater som har lyst til å være stater der ute, som vi rett og slett ikke rekner. Det kan fort ende med at du og jeg kommer til å anerkjenne et par av de. Det er, vi skal ikke se vekk ifra det, altså. Episode 9, Transnistria. Ja, er det en egen episode? Jeg lurer på det, altså. Aldri, altså. Det sniker seg inn der, faktisk. Ja, nok røverhistorier fra Transnistria. Ja. Men vi var midt i Jamaica. Midt i Jamaica. Det er der vi er, og faktaboksen. Jamaica ble uavhengig fra Storbritannia 6. august 1962, som en del av en rekke kolonier. Ja, og det er at jeg er med i Commonwealth, og har da dronninger. Den britiske dronningen som sitter over hodet. Og da snakker de selvfølgelig engelsk. De snakker engelsk. Det er veldig påvirket av det engelske. Skal vi komme tilbake til. Valutaen i landet er jamaikanske dollar. Og turisme er den største inntektskilden. Bakgrunn og historie. Torkel, du er historieeksperten blant de to som sitter her. Ja, jeg liker jo å få med litt sånn historisk bakgrunn for det landet vi skal snakke om, for alle kommer fra et sted, og mange land har jo veldig forskjellige historier på hvordan de ble til, og det er fascinerende med sånn som disse karibiske statene. Jamaica var jo opprinnelig bebodd av det vi kan kalle urfolk, eller det vi europeere har kalt indianere, siden Kristoffer Columbus trodde han var kommet til India. Nå hadde han jo ikke det, så nei, de indianere var det kanskje ikke. Men på Jamaica så var det noen som het Taino-folket som bodde, og deres eget navn på øya, Gunnar, det har du notert, jeg vet det.
Ja, det ligner veldig mye på det så det i dag, men det startet med bokstaven X, men uttales sånn cirka da Shymaika. Altså da er det X-A-Y-M-A-Y-C-A. Ja. Så Shymaika. Så det navnet kjem fra indianerne, ja. Om ikke annet, selv om det da er anglofisert. Og der levde da Taino-folket i fred og fordragelighet, helt til Kristoffer Columbus kom seilende inn i 1494. Han kalte for så vidt øya Santiago, det ble den ikke hetende. Men spanjolene kom med bønder, slo seg ned på øya, startet med grisehold og dyrket sukkerroer, og Taino-folket, de gikk det ikke særlig bra med. Nei, og det, da kan vi rett og slett skylde på spanjolene og Columbus. De tok ikke bare med seg europeiske lesekunst og så videre. Der var det en del, holdt på å si, virus og sykdommer i lasta også. Det var det, og dette var jo da ikke de lokale rustet for å tåle. Så de som ikke døde av slaveholdet de ble satt under, de røyk stort sett med av sykdommer. Og da måtte jo stakkars spanjolene, som ikke hadde slaver lenger, da måtte de dra til annet sted for å finne slaver. Da dro de til Afrika og hentet over et stort antall svarte slaver. Og det skulle jo dyrkes jord, og disse koloniene var jo attraktive for flere enn Spania. Det ble en stor kamp på 1600-tallet, 1700-tallet, mellom de europeiske statene om å ha de grommeste koloniene. Ja, vi har jo da hørt at den britiske konga, dronninga, mener jeg, da, og sjefsoverhodet her, eller statsoverhodet, så da gikk vel rett og slett britene sigrende ut av den kampen der. De gjorde det, og i 1654 så gikk engelske styrker til angrep på spanjolene, jagde de ut av øya, og fortsatte egentlig der spanjolene slapp med dyrking av sukkerroer, dyrking av jorda. De hentet flere slaver fra Afrika, og startet også med kakao og kaffe. Og så skulle det gå hele 300 år da, med engelsk herredømme, helt til kolonivelde ble oppløst på 60-tallet, og i 1962 får da Jamaica sin selvstendighet, men er jo, for å si det mildt, Gunnar, preget av den tiden under engelskmennene. Ja, absolutt. Og hvis vi da ser på kartet, vi liker kartet her i Globus Roulette, så ser en veldig mange engelske navn. Den har 13 counties her, og de heter ting som Portland, Trelawney, St. Thomas, St. Andrew, og så videre. Og så kan du da ta med kanskje mitt favorittnavn på en by på Jamaica, er Falmouth, som er da navnet på byen jeg studerte i, men i England. Så du har da Falmouth begge plasser. Så kan du også ta med at det er et county, eller et fylke her, som heter Manchester, for de som da er fotballinteresserte. Og det vet jeg, det er du, da Torkel. Håper jeg det finnes en by som heter Leeds der også, når vi først er i gang. Det har jeg ikke funnet, altså. Nei, da må vi finlese kart, for jeg leter da primært etter byer som heter Leeds, når vi snakker om tidligere kolonier, av åpenbare grunner. Av åpenbare grunner, uten at vi skal gå inn på det, altså. Tottenham-by har jeg til gode å se, må jeg innrømme. Tottenham-byer er det ikke mange. Men vi har noen Plymouth-byer. Har ikke du drevet og spilt fotball for selveste Plymouth Argyle? Det var det sykeste, Gunnar, da jeg ble kjent med deg og fant ut at vi hadde så mye felles interesser, men at vi begge to har prøvespilt for Plymouth Argyle i England, det er ganske spesielt. Det er litt sært, altså. På min tid så var det lag med gode gamle Bruce Grobbelaar, den legendariske Liverpool-keeperen. Er du så gammel? Ja, det var på slutten av hans karriere. Ja, begynnelsen av din. Begynnelsen av min. Så det var artig. Så da var det en kamerat som heter Kai Kine, som jeg, som prøvespilte for Plymouth Argyle. Og da havna vi på BBC sitt tekst-TV som potensiell røverkjøp fra Norge. Men det ble med prøvespillingen, jeg må innrømme det også. Det hadde vært et røverkjøp. Ja, det kan du si. Ja, jeg er litt usikker på kalla grunn, men røverkjøp, indeed. Hva er de egentlig kjent for? Jamaica er kjent for ganske mye, faktisk. Det er kanskje den øya i Karibia som vi nordmenn kjenner best til, i tillegg til Kuba. Og her er det bare å begynne å nevne i fleng, Gunnar.
Ja, altså vi kjenner jo de som et ganske raskt folkefær. Altså vår gode venn Usain Bolt, han er kanskje den aller mest kjente på den siden. Selv om vi også har på kvinnesiden Malin Otti. Selv om hun da riktig nok ble tatt for doping etter hvert, så hadde hun noen rekorder i ganske mange år. Ja, og Asafa Powell bor visstnok rett utenfor stadion der i Kingston, og Usain Bolt har også huset sitt der i Kingston, så løpere, raske løpere er de nok aller mest kjent for. Og Gunnar, husker du verdensrekorden på 100 meter? Ja, den i hvert fall under 10 sekunder. Det er godt, godt under 10 sekunder. Det springer nesten jeg på. 9,58 er det? 9,58 er stående verdensrekord, verdens raskeste mann gjennom tidene, Usain Bolt, og også på 200 meter. Ja, den er jo ganske enkel å hukse, for da er det bare å reise til Rogaland og hukse på et gammelt fotballag som heter Djerv 1919. Djerv 1919, uavgjort, som du sa på Sportsrevyen i gamle dager. Som jeg sa på Sportsrevyen. Og det er da rekorden på 200 meter. 1919, altså. Det stemmer. Og så er jo veldig mange som forbinder Jamaica med music, og da spesielt reggae music, og spesielt en figur. Ja, det sier seg jo nesten selv, selvaste Mali, eller Bob Mali. Og da kan vi jo si han har vel litt med Rastafari-kulturen å gjøre, har han ikke det, Torkel? Absolutt, han er vel kanskje den mest kjente Rastafarien som finnes. Og det er også da en ting som Jamaica er kjent for, denne Rastafari-kulturen med disse dreadlocksene. Og dette er jo faktisk en religion som ligner litt på pinsemenigheten. De legger vekt på et sunt liv og tar avstand fra alkohol, men en såkalt ganja, cannabis, er et viktig sakrament for rastafariene, så gjennomført helsefremmende er det vel kanskje ikke. Jeg er litt usikker på akkurat det, selv om noen vil nok hevde det. Og en skulle jo kanskje tro at det var flere som var rastafarere, når en da har lov til å ta seg lite, en liten nattverd i ny og ned, ja. En liten joint, rett og slett. Men det er faktisk ikke mer enn 5% av befolkningen på Jamaica som bekjenner seg til rastafari-kulturen. Det er litt sånn som når det kommer utlendinger til Norge. Man tror jo at alle kommer fra Naustdal, men det er ikke så mange, Gunnar. Nei, det er bare noen ganske få. Vi er noen få, veldig få, ytterst få faktisk fra Naustdal. Men flinke til å gjøre seg bemerket i verden, det er det. Vi er vårt beste. Og når det gjelder å gjøre seg bemerket, så har vi da voodoo-kulturen som vi kan trekke fram også. Den har gjort Jamaica ganske bemerket, men kanskje litt av andre grunner. Den er kanskje litt skremmende med å da bli stoppet. Hål i diverse dukker, og så blir den da drept, den som da tilfeldigvis er et offer. Ja, jeg tror vel at Hollywood er ekstremt glad i den delen av jamaikansk kultur. Det er nok ikke så mange som driver med det heller. Det er nok ikke det også. Det er en svært tabloidifisert framstilling av voodoo-kulturen. Du har ikke funnet deg selv sittende i Jamaica på en strand med en ganja og stukket pinner i en dokke? Nei, det selv. Har jeg ikke, altså. Hvilken dokke skulle du vært i så fall, hvis du fikk lov å stikke pinner i en dokke? Nei, særlig, kanskje forsiktig da. Kanskje du skulle være Ken eller Barbie eller noe sånt, jeg er litt usikker. Ikke noe ekte menneske du vil gjerne tatt livet av en strikkepinner? Nei, absolutt ikke, jeg er relativt du er fredelig type, og du må ikke fredelig. Si Donald Trump, for da risikerer du jo ikke få reise inn til USA neste gang. Det kan være at de sitter og hører på dette, vet du. Det skal du ikke så vekk ifra, på noen selvs måte. Han er jo ute etter å kjøpe eier forresten, så kanskje Jamaica står på handlelista hans i neste høve. Han legger inn et dobbeltbud på Jamaica og Grønland, det er kjempebil. Ja, ikke sant, og mange flotte strender er det på Jamaica, en god grunn til å reise dit, og det er kanskje derfor flest reiser til Jamaica, og da primært til Montego Bay, nordvestdelen av landet. Så skal vi ikke glemme rom, det er de kjente for over hele Karibia. Jamaikansk rom, eller jamaikisk rom, står høyt på lista blant romkjennere. Og når vi først er inne på drikking, så er jo også den alkoholfrie varianten kaffe, er jo også å forbinde med
Jamaica Blue Mountain Coffee, er ikke det heter? Ja, og det en variant, og vi kan jo snakke litt om Blue Mountain. Det ligger ikke så langt ifra hovedstaden Kingston. Og det et fantastisk fint fjell der du absolutt bør ta turen hvis du besøker Jamaica. Og da leg en bil eller leg en bil med sjåfør, eventuelt ta noen lokale busser. Det ikke så mange av dem, men det mange måter å komme seg til Blue Mountain på. Fun facts. Gunnar, visste du at Jamaica har noen av verdens vakreste kvinner? Ja, det har jeg fått med meg. Du har faktisk fått med deg, for du har jo vært der et par ganger, og det stemmer det. Var det noen ganger, det en for fort whiplash på Jamaica, av ovennevnte grunn. Ja, jeg husker jo at vi var ute på en liten joggetur, og vi ble stående og pratet med en kar. Det var ikke så lenge vi turte å stoppe midt i downtown der, men det tok ikke så lang tid før det kom et par kandidater seilende der, når vi sto der. Ja, det godt mulig at de har vært med i diverse disse konkurranser, for alt jeg vet. De hadde i hvert fall kvalifisert sånn helt umiddelbart, vil jeg tro, ved første øyekast. Og de tørre faktaene viser altså at Jamaica tre ganger har vunnet Miss World, og tre ganger vært nummer to. Så her snakker vi om et land som tapetserer pallen i Miss World. Ja, det kan du absolutt si, og når vi da vet at det er kun 2,8 millioner mennesker, så gjør det det bra på den fronten. Så er det gjerne litt med kulturen å gjøre også, at det er viktig å vise seg fram, og det å være pen, eller tradisjonelt pen, det står høyt i kurs, og det er en del missekonkurranser, og blant veldig unge jenter på Jamaica, så du blir tidlig krøka da, rett og slett. Jeg mener at Merlin 80, når hun konkurrerte, vel var vel så opptatt av å ta seg ut, som å løpe fort. Ja, og det er ganske lange negler også, husker jeg, og i ulike fargedrakter. Så er Jamaica, det er det landet i verden som får flest tvillinger, uten at det nødvendigvis er noen relasjon til missekonkurranser der. Nei, det kan du si. Det er jo en liten fun fact. Tvillinger og trillinger, faktisk. Er det ingen som har flere levende fødte tvillinger og trillinger i forhold til innbyggertallet enn Jamaica? Så det må vel være noe som er running in the family, da, med tvillinger og trillinger på Jamaica. Ja, absolutt. Og jeg tror heller ikke det er relatert til neste såkalte fun fact, men hvis du har liket deg i for eksempel Tjernobyl, så kan det godt være at du også liker deg i Milk River Bath, som skal ha den mest radioaktive mineralkjelden i hele verden. Litt usikker på om det du får med Geiger-teller. Jeg har ikke vært der personlig, men det står som en av Jamaica sine verdensrekorder. Ikke sant? Og så har Jamaica en veldig tidlig utviklet infrastruktur, fordi at engelskmennene var selvfølgelig opptatt av å bygge gode ting. Så AT&T sitt telefonsystem i USA, det er basert på Jamaica sitt system. Det er ikke den veien man tenker at sånt fungerer. Hva kan jeg oppleve der? Drar du til Jamaica, så er det masse spennende å oppleve, masse gøye ting du kan gjøre, og vi kan jo begynne med å fortelle litt om, Gunnar, hva vi gjorde da vi kom dit sammen det var vel i mars-april vi var der, hvis jeg ikke husker helt feil, fin tid på året, vi begynte med å ta på oss joggeskoa. Ja, det var jo egentlig ikke noe å lure på. Vi tok buss fra flyplassen, og den kjørte forbi friidrettsstadion, altså nasjonalstadion der, og der var det folk som sprang. Og når vi da vet om 80 og Bolt og så videre, så ble vi inspirert altså. Så vi jogget fra leiligheten der vi bodde, og inn til stadion. Det gjorde vi, og det tok vel en sånn kvart til 20 minutter, godt og varmt var det. Vi var gode og varme da vi kom frem, og så står vi og lurer liksom litt på om vi kommer inn her sånn uten videre, så står en kar og henger utenfor som ser litt sånn bomsaktig ut i tøyet og med grått skjegg, eldre kar. Og så spør han hvor vi kommer fra. Vi spør litt om vi kan komme inn her og sånn, og så sier vi, ja, vi kommer fra Oslo. Og da svarer han, der har jeg sprunget.
På Bislett stadion til og med. Jeg var litt skeptisk da han sa han hadde vært der først, men når han sa Bislett Games, Bislett, da Bislett Games og Bislett stadion, da begynte vi å lure på hva det her var. Ja, og det fikk vi jo etter hvert vite, at dette var ikke noe hvem som helst. Han har deltatt i et av de mest ikoniske løp på en friidrettsbane noensinne. Vi skal til Mexico 1968, og på 200 meter så er det finale. I OL. I OL i 1968. Etterpå skal jo da Tommy Smith og John Carlos bli evig berømte for seierspallen, hvor de står med en knyttneve med en svart handske på i været, for å da å støtte de svartes borgerrettigheter. Det er blitt et ikonisk bilde fra et ikonisk løp, men i bane igjen. Der fant vi selveste Michael Frey, og han var ikke spesielt fornøyd med plasseringen sin i bane 1, for han var i kjempeform i det året 1968. Han hadde sprunget, han var den raskeste fra Jamaica, men var litt uheldig i kvalifiseringen, og fikk bane 1. Jeg ble født det året, så jeg skjønner at han har blitt voksen nå, men jeg lurer på hvor mange ganger han har fortalt den historien om den uheldige bane 1 i 1968, men nå fikk han fortalt den enda gang. Det gjorde han, og han kunne fortelle oss at det går ikke an å vinne en 200 meter i bane 1, med mindre de 7 andre går på trynet i svingen. Da lærte vi det. Det fant vi ut. Så kom vi oss da inn på stadion, hvor det var gratis inngang. Masse folk på tribunen, og det var da et ungdomstevne hvor de største talentene i Jamaica løp. Og det var TV-overføring, og overraskende profesjonelt, vil jeg si. Veldig profesjonelt, altså direkte TV-overføring til hele landet på nasjonal TV. Det var et eget oppvarmingsstadion med oppvarmingsbane, og de sprang 100 meter og 4 ganger, 100 meter og 400 meter, og alle mulige distanser. Og det gikk unna, altså. Vi snakket 10 på, altså rett over 10 sekunder, og det her var 14, 15, 16-åringer, altså. De var fantastisk gode, men vi tenkte at vi kan jo ikke være der i joggetøy uten å ha løpt mot noen fra Jamaica, så da ble det jo da å ta turen over til oppvarmingsbanen på baksiden der. Var ikke så veldig høy i hatten når vi jogget rundt der, og alle glante på selvfølgelig. For det første så var vi white boys, og det var ingen andre som var. Og for det andre så var vi da 3 ganger så gamle som de som løper ut på banen der. vi skilte oss ut relativt bra. Ganske klart. Så hadde vi heller ikke veldig profesjonelle treningsdrakte. Vi kom i, særlig ikke, du så litt lattelig ut, husker jeg. Jeg så jo nok ikke. Jeg har vel sett bedre ut. Litt ikke matchende shorts og t-skjorte. Det var litt stakkarslig i forhold til deg. Relativt proffe. Ungdommene som sprang her. Men jeg fant nå en ungdom da som ville stille opp til duell 60 meter mot en av oss, og da ble det du, Gunnar, som måtte. Du trakk det korteste strå, rett og slett. Jeg gjorde rett og slett det, altså. Så det, du var kanskje rask en gang? Hva vet jeg? Ja, det begynner å bli lenge siden, men jeg tror jeg tok han på de første 2 meterne. Du ledet til 2 meter, ja. Jeg lurer på det, altså. Jeg mener å hukse det. Jeg klokka deg inn 10 meter bak i mål, i hvert fall. Ja, han tok meg litt. Jeg tror han tok meg på kondisen på slutten. Det var hele 60 meter vi sprang. Ja. Og han var vel rundt 15 år gammel, dobbelt så høy som meg, og han kruset inn til seier der, altså. Jeg mener, husker at han løp i skoleuniformen sin, eller? Ja, det, altså, ikke, det trenger ikke å finne flere formidlende omstendigheter her, altså. Men det var alltid det å springe, og vi var tatt godt imot, og ja. Folk begynte etter hvert å komme til oss og spørre hvor vi kom fra, og hva i all verden vi gjorde der. Ja. Og så vi fikk løpende kommentatorer etter hvert også, som fortalte hva skolen det her var snakk om, og fortalte litt om mesterskap og så videre. Det var masse folk på stadion. Ja, vi fikk oss en 2-3 timer på den stadion, og det er sånne opplevelser som man selvfølgelig, det er det som gjør det gøy å reise på egenhånd, hvor du ikke følger et program hvor noen har sagt at nå skal vi dra og se på den fossen eller den statuen, for det er det som står i dagens program. Når du setter på deg joggeskoene og løper ut, for du har sett noe på vei fra flyplassen, da får du disse opplevelsene som blir de mest minneverdige ofte. Ja, veldig ofte, og jeg synes det er viktig når en reiser, å ikke planlegge for mye, men å være impulsiv og hoppe på den type muligheter som da vi gjorde der. Men det var litt bakgrunnen var å prøve å finne Usain Bolt også. Det klarte vi aldri, men vi fant restauranten hans. Ja, vi fikk et tips hvor vi skulle løpe inn for å finne den, og da har altså Usain Bolt åpnet en kombinasjon av en bar og restaurant, kanskje. Litt sånn
lignet litt på en sportsbar. Vi kalte det hvis jeg hadde vært i London eller Oslo. Men ganske stilig sak. God burger vi spiste. Ja, absolutt. Og 9.58 lyste mot deg fra alle menyer og alle vegger. Det så det var ingen tvil om hvem som var the man på den sjappa der. Men han kokulerte ikke akkurat den dagen vi var. Han hadde fri, det var ikke han i turnus. Nei, det var det ikke. Så vi fann aldri selvaste Usain Bolt. Men så da stakk vi jo heller hjem til Bob Marley. Det gjorde vi, vet du, og det anbefaler vi absolutt, fordi at hjemmet til Bob Marley i Kingston er jo gjort om til et museum, hvor man kan betale noen skarve jamaikanske dollar og gå rundt og se på Bob Marley-museet, rett og slett. Ja, og det er ikke uventet fargerikt. Mm. Og en del kunst, ulike kunst på veggene, han får da sett på huset der han rett og slett vokste opp. Ja, og og der var det var vel også den eneste plassen vi faktisk traff andre turister, riktig nok lokale turister, men det er ikke mange turister i Kingston altså. Nei, og det er jo litt det som er med Jamaica. Hvis du der hjemme har lyst til å dra til Jamaica, så har du sett noen bilder av noen flotte strender, og det har de jo. Og her kommer Montego Bay inn i bildet, som jo er på den andre siden av øya, og den andre hubben på Jamaica, for å si det sånn, Gunnar. Ja, absolutt. Og der er det mye all-inclusive hotell. Du finner andre varianter også litt i utkanten, men det aller fleste som er her kommer fra Europa, eller fra USA og Kanada, og skal rett og slett på strandferie. Og er ikke så interessert i å bli kjent med deg som bor der. Jeg var ute og jogga da også. Da var jeg der. Nå snakker vi om forrige gang du var på Jamaica. Forrige gang jeg var på Jamaica. Da var det Montego Bay. Da var jeg i Montego Bay. Jeg er ikke noe glad i all-inclusive hotell. Jeg har bodd på et sånt en gang, en natt, og det kommer jeg ikke til å gjenta. Det er ikke helt min stil. Nei, jeg innrømmer. Det er ikke vår stil. det er det ikke. Men jeg fant meg et hotell utenfor sentrum. Hotell og hotell, det var mer et ungdomsherberge, og der treffet jeg en blond dame, og nå snakker jeg kun om hårfargen, og det viser seg at hun var fra Norge. Så vi fikk god kontakt og snakket mye om reising og det ene med det andre. Da fant jeg ut at jeg skulle jogge senere på kvelden, eller på ettermiddagen. Og da var jeg i et område der det var mange lokale. De var godt leie av litt for mange turister som ikke la igjen penger i den lokale økonomien. Utenfor all-inclusive-gjæren. Utenfor all-inclusive-gjæren. Mm. Så det at jeg sprang rundt der, det var ikke bare populært. Så da fikk jeg en del skjellsord slengt etter meg, og det kan jeg så vidt forstå. Ja. Samtidig da, så blir det jo sånn at å dra til Jamaica, hvis du går inn og googler og ser på reiser til Jamaica, så er det jo masse folk fra USA, Kanada, Europa, som flyr direkte inn til Montego Bay, er på all inclusive i 14 dager, bader og koser seg, ser ikke noe mer i øya, og kunne egentlig vært nesten hvor som helst i verden, for det er ikke så veldig mye autentisk å få med deg når du gjør det på den måten. Nei, det er det ikke, og sånne plasser, sånne byer finner dessverre veldig mange plasser. Vi kan til og med trekke fram Gran Canaria, der er det aller fleste sør på øya, men reiser nå til Las Palmas eller små byer ellers, så får en helt annen ferie. Strand er det selvsagt mange som er interessert i. Jeg traff en jente der, en lokal jente, hun fortalte meg det at hun bodde på en strand noen mil fra Montego Bay, der far hennes og søskene også bodde, i et hus uten elektrisitet. Hun likte veldig godt å lese, så om kvelden, når det ikke var lys å få, så løste hun mangelen på leselys med å fange elflåge, putte det på en flaske og riste på flaska, og da lyste det. I et minutt eller to, og så kunne hun lese. Men så slutter det å lyse disse her elflågene, så måtte hun riste på flaska en gang til, sånn at hun kunne lese via det. Så de vet å ordne seg, selv om det ikke alltid er. Shaken, not stirred. Shaken, not stirred. Det er det altså. Ja, vi var jo på denne fellesturen vår i Kingston. Du spurte meg hvor jeg ville dra. Du fortalte om Montego Bay, og da var jeg veldig klar på at det var Kingston vi skulle besøke. Jeg må jo si det at når vi får en advarsel på hotellet av hun dama som står i resepsjonen, at ikke gå ned til sentrum, i hvert fall ikke etter at det er mørkt, det er ikke helt trygt. Så ble vi da fristet til å dra ned til sentrum. Jeg tar det var mørkt. Først og fremst i form av en joggetur, hvor vi bare dro nedover og nedover.
Kom inn i sentrum, du ser overhovedet ikke noen hvite mennesker. Det overrasker meg litt at når du har hatt en koloni, det har vi sett flere steder i Karibia, at europæere har vært inne og drevet en slags rovdrift på dette landet, og når du da først oppgir kolonien, så reiser alle. Altså, vi så ikke ett hvitt menneske på hele vårt opphold på Jamaica. Og det ikke sånn at de som svarte noe skumlere enn de hvite, tror jeg. Det tror jeg ikke, men det en del ran som foregår i sentrum av Kingston, så der skal man være forsiktig, og vi løste da det rett og slett ved å holde beina i gang. Vi bare løp. Vi jogga fort. Vi har vel kanskje aldri jogga så fort før. Nå var det ikke skummelt, så det blir litt, litt flåsete selvsagt, men det en veldig fin måte å oppleve byen på, eller enhver by på, det å jogge rundt. Og vi kom i kontakt med flere som lurte på hva i all verden vi gjorde der, og hvem vi var. Og da fikk vi en god del tips til hvor vi skulle ete, for eksempel. Og så har du et tips helt til slutt på hva du kan oppleve på Jamaica. Det går på å komme seg opp i fjellene med en bil, gjerne. Ja, jeg var inne på det litt tidligere. Blue Mountain utenfor Kingston er utrolig flott. En har også altså fjellet som, der du ser utover Kingston. Der har en flere fine kaféer og barer og en del fosser og så videre. Strendene er det selvsagt rundt, så å si, rundt hele øya. Men ta og finne noen fosser, kjør deg ut i skogene der, regnskogene, så får du en usedvanlig flott oppleving, og uten veldig mange andre turister. Kanskje uten noen andre turister, til og med. Når skal jeg reise dit, og hvordan kommer jeg meg dit? At man skal reise til Jamaica er vi skjønt enige om. Når og hvordan er jo da et annet spørsmål, og hvordan handler jo litt da om hvilken sesong som er best, og kanskje også når det minst turister. De har regnsesong mellom april og oktober på Jamaica, men det er et tropisk klima, og gradene er relativt stabile. Det ligger på minimum 22 og maksimum 30 i løpet av en dag. Det er ikke så gale det. Regn, det har de relativt sjelden. Litt regntid har de, kanskje. Torkel, du som har satt deg inn i det her. Ja, det er mellom april og oktober hvor du kan få litt regn, men det er egentlig fint å, det er fint å besøke Jamaica hele året. Vi var der i mars, hadde godt vær og stabil temperatur, så det kan nærmest du bestemme selv når du drar til Jamaica, men hvordan kommer man seg dit, Gunnar, fra Norge? Nei, det er flere varianter der. Det kjappeste kan ofte være via, enten via USA eller via London. Da klarer man å komme seg dit på en rundt 13 timer med fly, og problemet da kan være USA, og måtte gjennom da passkontroll, og en må ha visum og så videre i USA. Det kan ta veldig lang tid. Men hvis jeg nå reiser til en litt mindre flyplass, Fort Lauderdale for eksempel, Miami er ikke så alt for gale heller i forhold til passkontroll vanligvis, eller da reiser via London, kan også være kjappere. Da kommer jeg dit, for utenom sesongen i alle fall, for en 6500 kroner, tur et tur. Hvis du er villig til å ta en litt lengre tur, kanskje via Kanada, eller kanskje ved å vente ganske mye lenger på andre karibiske øyer, så kan du komme ned i en 5000 kroner, men da tar turen fort over 30 timer. Ja, i vårt tilfelle så dro vi til Miami med Norwegian for 4000 tur-retur, og så er det 1 time og 45 minutter direkte til Jamaica og få 1200 kroner per vei. Så det var også en grei reise, egentlig. Er det trygt der? Vi har vært inne på det at man skal være litt forsiktig med hvor man ferdes på Jamaica. Ja, stort sett så er det greit rundt omkring på øya, men akkurat Kingston har et relativt dårlig rykte på seg, og der er det en del områder som man skal holde seg unna, i alle fall etter at det
har blitt mørkt. Nå var vi ute og gikk etter at det hadde blitt mørkt, men i holdt på å si de tryggere delene av byen. Så her lønner det seg å spørre de lokale, gjerne på hoteller, andre da en blir kjent med eller treffer på, hvor en bør reise og hvor en ikke bør gjøre det. Så det er enkelt å få taxi i Kingston, det koster ikke spesielt mye heller, så det finnes måter å øke tryggheten på. Ja, så kan det jo være et tips og, som jeg har gjort et par ganger, rett og slett gå på Facebook og finne folk som bor i Kingston og forsøke å få kontakt. Kanskje kan du få deg en venn som har lyst på besøk, og vips, så har du en lokal guide når du kommer dit. Det vil jo hjelpe mye. Ja, det er et kjempetips, og det, om det er Facebook eller Instagram eller Twitter eller hva det måtte være, det er en utrolig bra måte å komme i kontakt med folk på. Så har du også couchsurfing.com, som er en nettside der du kan finne gratis overnatting på sofaen eller på gjesterommet til folk, eller bare finne noen å kontakte og ha en kaffe med, sånn at du kan få den type tips. Det har jeg brukt mange ganger. Couchsurfing.com, altså. Har naboen vært der? Sjansen for at en person du møter tilfeldig på gata i Bergen, Stavanger, Trondheim, eller Oslo, eller Hamar, eller hvor som helst, Gunnar. Sjansen for at vedkommende har vært i Jamaica allerede? Nei, den er ikke så høy, altså litt av det på grunn av komplisert, hold på å si, komplisert reisemetoder for å komme seg dit. Den må via en eller annen plass, det går ikke direkte fly. Hvis jeg nå først treffer noen på gata her som har vært på Jamaica, så har det nok vært i Montego Bay, de aller fleste, som de fleste vestlige turister. Skal vi da si at det er under 10% sjans for at en tilfellig person har vært i Jamaica? Jeg tror vi kan gå enda lavere. Jeg vil tippe vi er ned på en 4%, kanskje 4-5%. Så på spørsmålet om naboen har vært der, så er svaret nei. Det kommer an på hvor mange naboer du har, i alle fall. Men vi kan se litt på statistikken her. Jamaica har 2,3 millioner turister per år. Eller ikke mange mennesker som bor der omtrent. Ja, nesten. Og det gjør da landet til verdens 120. minst besøkte land, eller verdens 79. mest besøkte land. Og det er omtrent like mange turister i Jamaica, eller på Jamaica, som det er i Zimbabwe og i Oman. Så da har vi på en måte plassert turistlandet Jamaica. Det overrasker meg at Oman har like mange besøkende som Jamaica. Ja, det er vel kanskje litt annen demografi på de besøkene til Oman. Hvem er det som kommer til Jamaica da, Gunnar? Er det amerikanere fra nord, eller er det europeere? Det er litt begge deler. Noe flere amerikanere, og la oss inkludere da andre amerikanere enn bare US Americans. En del kanadiere som reiser der, en del meksikanere, en del fra andre deler av Karibia. Og så er det ganske mange europeere som finner vegen til primært Montego Bay. Så vårt tips er, unngå Montego Bay, eller ta hvertfall med deg noe mer når du først drar dit. Ja, kom deg utenfor den byen, og gjerne på en dagsut, eller i alle fall på en dagsutflykt, helst litt lengre enn det. Quiz time! I hvert eneste program i denne podcasten så skal vi stille hverandre et par spørsmål. Når vi får noen gjester etter hvert så skal vi teste de, men foreløpig nøyer vi oss med å teste hverandre, Gunnar. Og jeg har to spørsmål til deg om Jamaica. Er du klar i boksen der borte? Ja, nå er jeg klar. Jeg har tatt på meg øreklokken her, så jeg ikke skal jukse. Ja, inn i bua. Spørsmål nummer en. Hvilke jamaikanere ble kjent som kalde rumper? Skal du ha navn, eller skal du... Nei, det er bare hvem de var. Ja,
Han heter John Candy, spilte vel treneren der, eller manageren der i en film, en komedie. Stemmer. Det var vel rett og slett snakk om bobsleigh, eller hva det heter, bob-laget under OL på Lillehammer, hvis jeg ikke tar feil. Ja, de var med der også, men ja. De debuterte allerede i 1988 faktisk. Så var de med i OL for første gang og ble kjent som de kalde rumpene fra Jamaica. Ja. Det er jo ikke så dum idé da, når du er kjemperask, at du kan løpe i gang en bob. Det er ikke så dumt tenkt. Nei, det var god, altså her, men her viser det seg at teori og praksis, det er ikke alltid det samme. Så de vant aldri OL-verken i Kanada eller i Norge. De gjorde ikke det, og vinteridretten har vel ikke fått noe oppsving på Jamaica etter, eller egentlig. Det har det nok ikke. Da har jeg spørsmål 2. Bob Marley, den nevnte. Har eller har han ikke spilt i Norge, og hvis, når og hvor? Ja, det høres ut som et lurespørsmål her. Jeg tror han har spilt en gang på en festival i Norge, men det var ikke i Oslo, mener jeg. Jeg tror han spilte en småby, en eller annen plass sør for Oslo, men jeg er litt usikker på hva slags side av Oslofjorden. Det har jo vært borte dette før, for det er riktig. Han har spilt en gang i 1978, ja. Og det var på, hvis du tar båten fra Moss, hvor havner du da? Ja, båten fra Moss, da havner du vel i... Over til Vestfold-siden. Ja, Sandefjord, kanskje. Nei, litt lenger opp, litt lenger nord. Larvik. Nei. Vi skal bare rett over fra Moss til Horten. Horten, ja, rett og slett. Hortenfestivalen 1978. Bob Marley. Det er ganske spesielt for de som var der. Ja, det var kanskje ikke så alt for mange av deg. Men det er jo litt spesielt også at vi så, som sagt, en Bob Marley-statue utenfor stadionet i Kingston. Der måtte vi selvfølgelig opp og ta bilder. Du tok bilder av meg ved siden av statuen. Og den Bob Marley, han var høy. Han var høy på det sånn og sånn, han Gunnar. Vi kom til kort der, faktisk. Vi kom til kort der. Det var en høy statue. Ja, det var en høy statue. Av en høy mann. Han er en høy mann. Jeg gir deg 1,9 av 2 poeng for dine besvarelser. Gratulerer. Det, jeg takker og jeg boka. Så spørs det om du klarer å leve opp til 1,9 av 2. Jeg har alt å tape. Spørsmål. Alt å tape der, altså. Du kan også gå sigrende ut av det her. Jeg lurer rett og slett på hva vi var inne på det med Bell og telefonsystemet. Hva er den internasjonale koden for å ringe til Jamaica? Det er jo slett ikke godt å si. Jeg har aldri ringt til Jamaica. Så med tanke på at jeg kan jo pluss 47, det er Norge. Det er riktig. Men da har jeg altså 197 koder igjen å bygge. Så her må jeg bare si at jeg må gjette på pluss 72, ja. Ja, du har ett av fire siffer. Ja, det var ikke så verst. Nei, det er ikke så galt. Og det er jo litt spesielt her, da. Det er nesten et lure spørsmål, men store deler av Nord-Amerika har da pluss 1, samme som USA og Kanada. Og det skylder altså at Bell, Alexander Graham Bell, som du var inne på tidligere, han bodde både i USA og i Kanada, så da fikk de da pluss 1. Men hentet da telefonsystem fra Jamaica, så da brukte de altså rett og slett pluss 1, men Jamaica har da i tillegg fått 876. Så du må da ringe hele 4 siffer for å komme til Jamaica, og så må du ha ytterligere siffer for selve telefonnummeret. Så riktig svar er da 876, eller egentlig 1-8. 7. Jeg hører at jeg må heve lista betraktelig til neste program på vanskelig skala her, men det er ok. Det spørs det, altså. Jeg tar den. Og så har vi noe som heter antipode. Jeg vet ikke hva det er for noe. Antipode. Poding har jo med å få ting til å vokse å gjøre, hvis du skal formere planter. Men antipoding, er det noe med det å gjøre? Nei. Nei, ikke helt. Altså, antipode, det er på en måte å være motsatt, å ligge anføttes, for eksempel. Jaha. Så Jamaica sin antipode er altså det området på kloden som ligger rett gjennom. Hvis du graver et hål rett gjennom fra Jamaica, hvor kommer du da? Aha. Så jeg ute etter et land? Da skjønner jeg poenget. Det er et gøyalt spørsmål. Ja, det er litt artig. Med tanke på at vi da, men hvis vi skal rett gjennom, nå er jo Jamaica på nordlig halvkule, skal vi da gjennom og til tilsvarende på sørlig? Eller ja, skal riktig. Vi skal rett gjennom. Vi skal reise så langt gjennom vi kan komme om andre år. Ja,
Riktig. Så hvis vi reiser fra Norge, så havner vi da på New Zealand, for eksempel. Ja, ikke sant? Så, men nå skal vi ikke fra Norge, nå skal vi fra Jamaica. Fra Jamaica. Ja, da kan vi jo resonere høyt. Det jo et godt stykke opp på den nordlige halvkule, i og med at ekvator går gjennom Sør-Amerika der, Ecuador og Brasil. Så da skal vi på den sørlige halvkule, og vi skal et eller annet sted i Asia, som på den sørlige halvkule. Og luringen der jo at ekvator går jo så langt sør som gjennom mellom Singapore og Indonesia, ja. Så vi skal ganske langt sør for det igjen også da. Det så langt som til Australia? Nei, ikke fullt så langt, holdt det på seg. Nei, Papua Ny-Guinea. Ja, da blir det litt for langt øst. Riktig. Men er det et landpunkt? Vi skal til et land? Ja, vi kommer ut rett midt i havet, ja. Men du skal få for næreste land. Nærmeste land, nei, Nauru da. Nauru blir litt langt vekk. Australia er nest nærest. Det er litt sør for Indonesia, ja. Vi kommer ut midt i havet, og det aller næreste på en måte øya, det da Christmas Island, som australsk. Så det da Keeling Islands, som enda litt nærere. Men altså, Indonesia det næreste hovedområdet. Men se, vi har Christmas Island, du skal få la oss si 0,3 poeng for den. Da snakker jeg med til sammen 0,3 poeng. Det en god start, for det betyr at på 15 programmer nå i høst, så har jeg masse å gå på, mens du har alt å ta på, Gunnar. Sånn er det, rett og slett, altså. Det, sånn er når den begynner sterkt. Ja. Tid for liste. Vi runder av Globus Rulett med en aldri så liten liste, for vi glad i lister og statistikk når det gjelder geografien, Gunnar. Det vi, Torkel, og det blir en liste i hver episode. I dag så har det du som funnet en liste. Ja, jeg har gått litt sånn tilverks i min favorittlitteratur, nemlig Gunnar Garfors sin bok Mi reise til 198 land, og der står det en liste bakerst, som det står her til seine haustkveld, der står det, så denne kan jo passe fint nå på høsten da. Ja, ikke sant, det vil jeg påstå. Litt innabil der, så jeg står bak en lista, men det ikke en lista jeg har funnet på selv. Jeg likte lista. Du har ikke funnet på selv, dette er fakta. Dette er ikke dine preferanser. Men det handler da om de minste landene i verden i geografisk utstrekning, i kvadratkilometer og meter, rett og slett. Ja, og det er 24 land som er under 1000 kvadratkilometer i verden, altså 24 av 198. Vi skal ikke gå gjennom alle de 24, men kanskje de 10 minste landene, Torkel? Vi tar topp 10 i Lilleputland, og så kan du som hører på allerede nå begynner å tenke, hvilke land kan det være? Jo, her får du svarene, så får vi se om du klarer å prikke noen av de 10 minste landene i verden. Sett den på pause, du, og så tar du og skriver ned 10 land, så ser du om du treffer. Ja. Det kan du gjøre. Skal vi begynne med det aller minste, eller skal vi begynne med nummer 10? Altså? Det er gøyest med nummer 10. Begynner med nummer 10? Ja. Men da skal ikke vi så langt fra Jamaica, altså. Nei, vi er i Karibia, og Grenada er tiende størst, og så på 9. plass så skal vi til en øy i Europa. I Middelhavet, holdt jeg på å si, eller ikke helt midt, men relativt midt, Malta. Malta er det niende minste landet i verden, og så er det er mye øyer her da, det er øy igjen på plass nummer 8. De står i fare for å synke i hav. Det er ikke så veldig høyt på Maldivene, som er nummer 8. Det er det ikke. 2,5 meter, cirka, hvis jeg ikke husker helt feil. Nummer 7 er nok en øystat, St. Kitts and Nevis, som igjen er i Karibia. Der skal vi lage en episode, tror jeg, for der har jeg noen gøye opplevelser fra Basseterre. Ja, det er en... Har du vært der, Gunnar? Det har jeg, og det er mange cruise-turister der, altså. Ja, hvis du klarer å igjen unngå de, så kan du få en ganske gøy opplevelse i St. Kitts. Absolutt. Og du er da i Nevis, ja. Eventuelt i Nevis. Der var ikke jeg, men det er altså til sammen det syvende minste land i verden. Sjette plass, da skal vi til Europa igjen. Liechtenstein, rett og slett. Og her er vi jo på et landlocked country, som rett og slett ikke er en øy, og ikke har kyst engang.
Nei, det rett og slett ett av de to eneste double landlocked, altså dobbel, hva skal vi kalle det på norsk? Ja, som har minst ett land til mellom seg og havet, og det andre landet heller ikke har grense til havet. Nettopp, så det er altså minst to land i en hver retning før du kommer til, til havet. Og det er da Liechtenstein, altså. Det andre landlocked, double landlocked landet i verden er Usbekistan. Usbekistan, ja. Som er omringet av standene, for øvrig. Fin fun fact å ha. Fin, fin, fin. Vi skal holde oss i Europa. San Marino er da nummer fem. Ja, og nå er vi på de fem landene i verden som er under 100 kvadratkilometer. Det er 61 på San Marino. En liten borg oppe i fjellene i Italia, som har et dårlig fotballag, kjent for det. Ja, ikke så rart. Det har jo knapt plass til fotballbanen. Vi har knapt fotballspillere. Ja. Fjerdeplass, da, og tredjeplass, så skal vi langt ned i Oceania. Det er jo dine hjemtrakter, Gunnar. Funafuti heter hovedstaden, og landet heter? Det heter Tuvalu, og har da internettdomene.tv. Så det er ganske mange TV-kanaler, TV-selskap, som da har tatt internettadresse på Tuvalu. Og så har de kanskje verdens kuleste flyplasskode i Funafuti. Ja, når vi først er inne på sånne, sånne ting, så er flyplasskoden FUN, altså, rett og slett. Dit og, må vi, du ta med meg en dag. Dit skal vi, helt klart. Det, er bare et, det kommer bare an på hvor, hvor kjapt vi klarer å komme oss dit. Det går 3 eller 4 fly i veka til Tuvalu, litt avhengig av sesong og så videre. Det går kun ifra, bare fra Fiji og Kiribati. Så har vi det også som ytterligere reiseinformasjon. Kjekt å vite. Tredjeplass, Nauru, 21 kvadratkilometer, det er ikke mye. Du har vært på joggetur der, har du ikke det? Ja, jeg sprunger rundt hele landet. Det er 19 kilometer vegen rundt landet. Det er ikke en halvmaraton engang? Det er ikke det, altså. Så det kvalifiserer ikke helt. Så jeg måtte ta et par runder rundt av fotballbanen der for å klare halvmaratonet. Og så til to stykker hvor jeg har vært på joggetur. De to minste landene i verden har jeg vel for så vidt jogget i begge. Du har sovet i begge. Vi skal til Europa, og bitte lille fyrstedømme til prins Albert, Monaco, med sine 2,02 kvadratkilometer. Her var vi ned på decimaler, altså. Det er viktig å få med alt her. Og på første plass, vi begynte litt med i dag, der har jeg overnatta. På gata. På gata. Eneste landet i verden uten hotell, Vatikanstaten, altså. 0,44 kvadratkilometer, og hvis du da jogger over Petersplassen utenfor kirken der, så kan du notere at du har jogget i verdens minste land. Ja, og da har du høyst sannsynlig også jogget i Italia, vil jeg tro, i hvert fall litt før eller litt etterpå, hvis ikke den veldig kort jogtur. Globusrulletten går! Helt til slutt i programmet så skal som sagt ruletten få bestemme hvor vi skal reise i neste episode. Ja, eller hva vi skal snakke om. Vi snakker også om diverse reisetema, ikke bare ulike land, byer eller områder. Og jeg har kula klar, Gunnar. Vi har 36 navn på en liste, 36 temaer, og skal vi la kula bestemme da? Ja, vi kan jo si at vi skal innom flere enn 36 land og områder. Vi skal innom alle 198 landene i verden. Men en rullett har nå bare 36 plasser, så vi bytter ut lista etter hvert. Så nå er det 36 muligheter du kan kaste. Der kjører vi kula. Og 36 muligheter, 36 tall. Skal vi se hvordan lander den her. Ja, ja, ja. Ja, der står, det ble 7, tallet 7. Og der står det på min liste, Gunnar, så står det Ukraina. Vi skal til Ukraina neste gang. Da tar vi turen til Europa fra Nord-Amerika. Det blir bra. Det skal bli spennende. Da har du en uke på deg til å lese deg opp og prøve å huske hva du opplevde. Jeg vet hva jeg skal snakke om, i hvert fall. Det er Tjernobyl. Tjernobyl, ja, men der har jeg også vært. Det er kult på TV om dagen, det. Ja, det er det. Så det gleder oss til. På gjenhør, og takk for at du hørte på. Ha det bra.